passenger side of his best friend's ride. Tried to holler at me, I don't want no scrub. Scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging at the passenger side of his best friend's ride. Tried to. Er du klar, Camilla? Nei, jeg er ikke. Det går fint. The dancing queen. Ja, han som står der også er homo. Nei, han har bare rosa. Du skulle hatt rosa chaps. Men du skulle hatt rosa på han, sier han er beefy. Jeg hadde det før min jentunge, nå tatt det helste. Så jeg måtte gå til blokken.